Hei sånn, jeg ville bare si at før denne ukesvloggen starter, så vil jeg bare si at denne videoen her er i samarbeid med helsedirektoratet. For som mange av dere vet, så er jo det her corona time, det er jo koronavirus eller covid-19, som er ute og lusker på folks dører, og du vet, går og banker på og prøver å komme inn. Og derfor så vil jeg bare si at det er sykt viktig å vaske hendene, ha god hygiene, holde 1 meter avstand til hverandre, og ikke møtes en svær gruppe mennesker. For eksempel, ikke dra på fest. Følg de rådene og anbefalingene som blir gitt av helsedirektoratet og disse som har peiling. Altså, du kan tenke deg da, det viruset her har jo ikke så stor forskning. Altså, det har jo vært et par måneder. Det er bare et par måneders forskning på det viruset her, så det er sykt viktig at vi tar og følger de reglene og anbefalingene som er gitt. I ukesvlogg så tenker jeg jo at det er sykt spennende for dere kanskje, nå som dere, eller jeg håper mesteparten av dere holder dere hjemme og friske, at dere liksom ser hva jeg gjør når jeg er hjemme, fordi jeg er jo som sagt i en selvpålagt karantene på en måte, selv om jeg går tur og sånt, men jeg velger å holde meg for det meste inne, bare gå på butikken når det er absolutt nødvendig. Jeg tenker sånn her da, at vi klarer veldig fint å ha et par jævlige måneder eller uker. Vi kan kjede dritten ut av hverandre et par uker eller måneder, eller hvor lang tid det her kommer til å ta. Se på det her da. Dette er en kort periode av ditt liv, og hvis du vil, jo fortere vi hører på regler og følger dem, jo fortere peller den virusen seg langt tilbake til rumpullen den kom fra. Er det så vanskelig, tenker jeg da? Jeg forstår at dette er nytt, at kanskje mange synes dette er skremmende, og at mange er uvitende og ikke vet helt hva man skal gjøre, og derfor er det sykt viktig at man følger de reglene og anbefalingene man får. Jeg for eksempel har antibac, eller som den her er vel mer som en håndsåpe, som jeg påfører etter jeg har vært på butikken, når jeg har tatt på ting. Bare har den alltid med meg, og det er et godt tipp. Vil du ha russetid, vil du ha en sommerferie, så hjelper det ikke å sitte og klage, dra på fest og gi faen. Du kan ødelegge av å dra på den festen. Og derfor så er du så sykt viktig når vi er i den tiden vi er nå. Du har altså så mye makt. Om du velger å gi faen, vær så god. Men da må du regne med også å tape den friheten du eventuelt kunne hatt. Så hvis du gjør det du kan, holder deg inne. Det finnes så mange måter at du kan ta den festen eller forset ditt eller spillkvelden din over Skype. Du kan ringe vennene dine, du kan se på gode filmer, du kan trene hjemme, du kan gå tur ute hvis du har lov til det. Du kan lære nye hobbyer, du kan lage TikTok-danser, det er så mye du kan gjøre da. Altså, hvorfor ikke gjøre det beste ut av det når man først sitter i den situasjonen vi sitter i? Og den dugnaden her er så ekstremt viktig. Det handler ikke om at hvis du blir smittet så går det fint for deg. Det handler om menneskene rundt deg det ikke går så fint for. Folk risikogruppa, eldre mennesker, og jeg synes det er så egoistisk av mennesker som drar på fest selv til den dag i dag. Så mange pressekonferanser og så mange fine informative skriv og artikler som har kommet, og selv så er du bare opptatt av å dra på fest fordi du har lyst til det. Vi må åpne øya. Det hjelper ikke alltid å sitte og gi sympati og være støttende og trøstende. Noen ganger så må man faktisk snakke litt hardt for at folk faktisk forstår konsekvensene av det her da. Og det er så viktig da at alle bidrar, så vi forhåpentligvis slipper å gå så mye lengre med det viruset her. Og så er det sykt viktig å ta vare på hverandre. Det er altså så mye man kan gjøre, og spesielt de som faller utenfor. Legger du merke til at en venn ikke gir noe lyd fra seg, ring, hør hvordan det går, foreslå å ha en Skype-kveld, foreslå å ringes, foreslå å spille mobilspill online, PlayStation sammen. Man kan gjøre så mye sammen uten å være fysisk sammen. Og det kommer en tid hvor vi skal tilbake til normalen. Hvor lang tid det kommer til å ta er helt avhengig av oss, deg, du, mammaen din og pappaen din, meg, alle. Og jeg vet at kanskje mange av dere er drittlei å høre om det her nå, men jeg blir fortsatt litt sånn, det kan ikke sies nok, fordi det er så ekstremt viktig at alle bidrar på den dugnaden her. Og jeg vet det er kjipt, jeg vet at det er kjedelig, og jeg vet at man kan fly på veggen. Det lille jævlige du har det nå, kommer ikke til å vare for alltid. Og så vil jeg gi en stor shoutout til du, som følger regler, vasker hender. En stor shoutout til deg som sitter hjemme og kjeder dritten ut av deg, bare for at andre skal få andre, slipper å bli smittet, eller kan risikere å bli smittet, og for at vi da samarbeider sammen om det her. Jeg har astma. Jeg kan bli ganske syk hvis jeg får det viruset. Fortsett med ukesvloggen. Pui!
Hei, og velkommen til en splitter ny ukesvlogg. Det her helt sinnssykt. Ukesvlogg, liksom. Når jeg synes jeg har gjort dette, sier. Så velkommen til en veldig sein ukesvlogg. Det både onsdag, og klokka to. Det jeg har gjort i dag, som dere kanskje har sett, det at jeg har vært i et Skype-møte. Og så har jeg bare sittet og redigert. Men nå så hadde jeg tenkt å gå en tur, derfor skiftet jeg et ullundertøy. Og så skal jeg bare sminke meg litt, fordi at jeg tror jeg skal filme etterpå. Og da det bare greit å ha gjort det nå som jeg har tid. Jeg tenker at siden det jo nå corona-time, om jeg får lov til å bruke det begrepet. Noe som ekstremt kjipt. Dette ikke noe gøy for noen av oss. Selv om jeg introvert, så suger det jo. Men det derfor det viktigere enn noen gang å følge reglene, være renslig. Bare høre på de anbefalingene vi får da fra myndighetene og staten og generelt bare de som har peiling på det. Jeg har på en måte en sånn selvpålagt karantene. Det jo, jeg prøver å ikke se andre enn familien min. Altså mamma og pappa hans Ivar. Jeg har også møtt venninna mi, Milda, på grunn av vi også har vært ute. Å gå tur med venner når man frisk, føler jeg på en måte, det jo greit. Jeg har ikke hørt noe om at det ikke lov. Så lenge det liksom frisk luft og vi har en meter avstand til hverandre, så regner jeg med at det skal gå bra. Og Milda har jo også en jobb, hun veldig avhengig av å være frisk, fordi hun jobber med mennesker. Så jeg tenkte å gå tur med Milda i dag. Vet ikke om kjæresten hennes blir med, men vi får se på det. Og bare komme oss ut i frisk luft, fordi jeg vet ikke om dere ser det så godt her, men det utrolig fint vær i dag. Og jeg hadde et lite selvbruningsproblemkrise. Jeg hadde på selvbruninga mi her om dagen så ekstremt lenge at jeg har blitt helt oransje. Det får bare gå. Så jeg skal bare klette på meg litt grann sminke. Jeg tenker også det må jo være litt spennende for dere da å se hva jeg gjør nå som det karantenetid og koronatime. Men herregud, jeg har jo selvbruning langt opp i håret mitt. Dette går jo faen ikke an. Og så kanskje, altså vi får jo bare se hva jeg tilbringer uka til. Bare liksom, vi greier det her sammen. Hvis vi vil at det her skal stoppe, så må vi bare høre på det folk sier. Ta hensyn til folk, og slutte å klage så jævlig. Og jeg tenker at, jeg vet ikke, jeg føler at så mange av dere, eller, altså jeg håper flestparten av dere holder dere mest inne. Liksom, ikke så mye blant folk og sånt. Og da føler jeg det jo veldig fint om jeg da kan vlogge litt, og så kan vi gjøre det her sammen. Så spruta og pudder rundt her da. Vi liksom har motivasjon opp. Da, alle sammen, og greier å se det positive i det da, så kanskje jeg kommer med litt tips til hva man kan gjøre, og dere vet. Hadde jo vært flott om jeg kunne bidra litt her. Åh, den selvbruningen nedi her. Jeg orker ikke. Så nå skal jeg bare sminke meg, og så speeder vi opp den skiten her. Så da har jeg sminket meg litt. Så jeg sminket meg litt grann. Ikke noe foundation eller noe, bare pudder og concealer og sånn. Nå skal jeg i hvert fall bare kle på meg klærne, og så skal jeg gå tur med Simen og Milda. Så jeg gleder meg veldig til å bare komme meg ut litt nå, fordi det sykt fint vær. Da må man ut og nyte det mens man kan. Så nå klokka rundt 8 snart, og jeg tenkte å gjøre en liten hjemmeøkt. Så jeg har bare fått på meg noe treningsaktig klær, og jeg tenkte å gjøre litt rumpe og mye mage. Så kommer det sikkert å bli styrkeøkt og ikke noe særlig. Så kommer det til å bli en mer styrkeøkt enn en crossfit-økt, med mindre crossfit har lagt ut en økt som jeg kjenner at jeg orker å gjøre. For jeg har egentlig veldig vondt i magen, men jeg kjenner at jeg skiter i det. Inn i rotehjørnet mitt, og henter meg denne. Og så det egentlig bare å komme seg i stua, and do some work. Jeg varmer opp først. Let it know, I gotta let it
better know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Get my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style. So something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Baby, stress is all around us, these high ceilings. And I need it, baby, pressure it, make diamonds. I won't steal it, baby, silent, baby. Hurts to see you crying, know you trying. Ain't no lying, baby, when I say I need you. Greedy if I have to share you. It was me that all along did you wrong. Thinking that I made you beautiful and strong. This toxicity, the death of me, I fear the day you gone. The most beautiful girl I've ever known. Don't I'll find a way. God morgen og velkommen til en ny dag og en ny torsdag. Nå klokka snart 10, og jeg sitter og venter på at jeg skal inn i et Skype-møte om 4 minutter. Jeg våkna sent fordi at jeg... sent og sent, jeg våkna 9:30. Men det er sent for meg. Jeg skrudde alle alarmene sikkert i søvne da, fordi at jeg tenkte at jeg skulle våkne. Og så våkna jeg ikke. Det er teit det. Så jeg lagde meg litt toast. Og så venter jeg på at kaffen skal bli ferdig. Og så skal jeg bare sitte her. Ha et trivelig møte. Selvbruningen min er fortsatt styg. Og jeg har ikke fått dusje av. Jeg hadde på selvbruningen at jeg har ikke fått dusje av den enda. Fordi jeg måtte bare kjappe meg. Og sette meg i det møtet her egentlig. Jeg har ikke brukt sårspør, har du? Aldri. Men jeg har lyst til å teste det ut og sjekke. Så da er jeg ferdig med den workshopen for i denne uka. Så nå så tenkte jeg egentlig bare å ta meg en dusj og få dusje av meg den selvbruningen her. Og så spille inn en liten klipp til den videoen som kommer ut i dag. Så dusja, og så får jeg satt meg ned og jobba etter det. Og så vet jeg ikke egentlig, jeg har egentlig ikke så mye planer for i dag, bortsett fra å jobbe. Og jeg har egentlig bestilt meg den linse, jeg vet ikke om jeg snakket om det i går, men jeg har bestilt meg en sånn vi-vinkel-linse. Og den skulle komme til går, og jeg har ikke fått noen melding på det. Og så skulle jeg spore og pakke nå, og det kommer ikke opp en dritt. Så jeg vet ikke om jeg bare burde dra til postkontoret og si at hei, jeg skulle ha fått en pakke, men jeg vet ikke om det har kommet og... Altså, jeg vet ikke. Det der var jævlig kjipt hvertfall, fordi jeg hadde gledet meg til å få den linsa nå. Det er liksom når det står at pakka skal bli levert, og så ble den ikke levert i går. Og så skal jeg inn og sjekke hvor pakka er, og så er hele sporingsgreia blitt lagt ned liksom, for den pakka. Det er sånn, kiss my asshole! Supert. Så da har jeg bare fått på meg, da har jeg dusja, gjort hudpleierrutinen min, som jeg skal vise dere en dag. Bare ikke akkurat nå. Så jeg har fått på meg en genser. Den her er fra Junkyard. De har lagd en hål på den. Og så et par joggebukser som er sånn slim fit-ish high waist fra Nelly. Som jeg er veldig fornøyd med. Jep, nå skal jeg bare redigere og sånt. Og så få ut video i dag. Åh, ja. Heisan, sveisan. Nå har klokka blitt 4 på ettermiddagen. Og jeg har bare de å jobbe redigert i hele dag. Kun sitte her.
What a life. Men det er deilig å få gjort noe. Jeg kjenner at motivasjonen på å redigere er på topp. Og det er veldig deilig når det er en sånn tid hvor jeg faktisk må det hele tiden nesten. Må jo ingenting, men altså for å få både Norge i gang og kanalen min og liksom bare ikke sitte og kikke veggen, så er det en veldig fin tid å gjøre det på nå. Nå har jeg på en måte ingen distrasjoner, så jeg er ikke i Oslo og ikke har tid, og jeg har bare masse tid til å filme og redigere til dere, og det er sykt deilig. Jeg har sittet og grublet litt på om jeg skal ta en økt i kveld, en CrossFit-økt, fordi CrossFit legger jo ut ganske ofte sånn home woods nå som vi er hjemme, så vi får se på det da. Dagens hjemmeøkt, og stor shoutout til Unite,
Unite Gyms, CrossFit Tønsberg, for å legge ut ofte hjemmewoods for oss som går på CrossFit'en der. Og så er Kenny fra CrossFit'en så snill at han tar med noen vekter og sånt hjem hit. Han bor jo, han er naboen min i tillegg. Så han tar med to kettlebells, to bånd av noe slag, og en abmatte og et hoppetau til meg. Sånn at jeg kan låne det nå mens det er sånn karanteneopplegg. Så oi, oi, oi. Så nå har linsa endelig kommet, så nå tenker jeg en liten unboxing. Så her er den nye babyen min. Dette er Canon sin 10-18mm. Her kan du se. Denne skal ha en vid vinkel, noe som jeg gleder meg sykt til, fordi jeg synes vid vinkelvideoer er helt porno i øya, liksom. Det objektivet jeg har på kameraet mitt vanlig er Sigma sin 18-35mm, som ser sånn her ut. Den er jo ganske heavy, altså. Den er jo ekstremt bra til både bilder og video, men den er ikke vid vinkel. Ellers er jeg super fornøyd med den, så det blir veldig spennende å forhåpentligvis filme med den i morgen, så håper jeg at lyset og kvaliteten og alt blir dritbra på den her. Beklager først for at det her er filmet med iPhone-kameraet mitt, men, og jeg la merke til at vloggen var såpass lang at hvis jeg bare hadde samlet mer opp av det meningsløse jeg gjorde, så kom det bare til å bli en kjempeirriterende avslutning. Så jeg vil bare gi en litt mindre irriterende avslutning, forhåpentligvis, og si at tusen takk for at dere så på denne videoen, og fremover så skal jeg prøve å lage ukesvlogger. Håper dere likte videoen, og hvis dere likte den, så er det bare å like videoen, og husk å abonnere på kanalen for masse videoer fremover. Det er helt gratis, og jeg setter utrolig pris på det, og det er en fordel for deg også. Så, ha det! With